ratten opp og satt I putten. 55 år gammel, og stor nok putter også, da. Så tar det overvekt om vi flyr rundt med den der. Det noe av det største jeg har sett. Jeg har sett mye rart, men... Så det en stekepanne som man har satt et litt lengre grep på. Vanskelig å putte med stekepanne, da. Man skal være ganske nøyaktig. Hva det med den der, da? Kanskje like greit for Luke Donald at det ikke blir delt ut noe grønn jakke til han I dag. Med den buksa, ja. Som setter ut som curry mitt. Så kommer lykken, og så kommer rullen. Og nå må den stoppe, og så det ned I området der... Nå må dere følge med litt, da, publikum. Dere sitter og ser den ballen komme rullende, og så klarer de ikke å lette på rumpa. Det har vært litt for mye på McDonald's, altså det blir vanskelig etter hvert. Til Cabrera. Men det var ikke bra slag, og de klarer fortsatt ikke å lette på rumpa, nei. Samme med folkene som klarer å sitte der borte og ikke følge med. Når de ser spillere inne blant trærne der til venstre, så vet de at de vil sikte ut på publikum og forsøke å hukke tilbake. Klarer de ikke da å få rumpa opp fra stolen og være klar I tilfelle ballen kommer rullende? Nei da. US. Jeg venter nå og hører hobbygolferen ute på de norske banene etter hvert. En meter til, en meter til, en meter når ballen I lufta. De fleste har vel kanskje problemer så tidlig på sesongen bare å ha ballen I lufta I det hele tatt. Få se om den driven funker nå da, Rory. Hva det? Lav kvikkhugg og treffer treet og spretter ut. Hva det du driver med, McElroy? Jeg har aldri sett deg spille så dårlig som det her, tror jeg. Det rett og slett en lav kvikkhugg. Så treffer den og spretter ut. Ja, det driveren der, den tror jeg du kan gi bort til noen av guttungene her, eller jentungene, for den saks skyld. McElroy står ned I røffen her. Så vidt han forbi dametid. Trer du det på andre slaget? Publikum skjønner vel ingenting hva som skjer her. De to siste dragene, Rory. Det har vært sånn høyhandicap-slag. The King. Har lånt t-skjorta, har du ikke, eller? Og vasken, altså, han har den klar til søndag. Ja, klart skulle Ricky Fowler ta på seg t-skjorta til Westwood, så ville det se ut som et telt. Obevik. Det vanskelig å få riktig fokus. Hva det her da? Det sånn grønt kortslag det her. Noen som har sagt til han å kle seg litt mer normalt I dag med hjem, han så ikke ut I går. For å si det veldig enkelt. Men en som... På grensa til ikke å se ut I dag, det Billy Horschel venter å se, for han har på sånne bukser som jeg aldri har sett maken til. Eller I og for seg, John Daly har vel hatt noen som kanskje overgår, men har noen med en sånn blekkspruter på. Hvorfor det? Hvor kommer det fra da? Ja, så ikke bra ut de buksene til Horschel. Umiddelbart. Og den rett ut til høyre. Det jo en skjenk! Det bare en skjenk! Nå begynner jeg å vurdere comeback her. Jeg sitter I boksen med dårlig rygg og operert hånd og alt mulig. Se på den her da, Steve Stricker, se på den! Rett ut til høyre, nei! Så skal vi se, får vi denne reprisen nå da. Se nå! Se nå! Der! Forsvant den, ja! Joho! Ikke ødelegge moro da, jeg tenkte å sitte ut over kvelden her og se om det noen skal komme til 10 under. Men, Simpson... Ødelegger mora I løpet av bare et minutt eller to. Simpson har jo slått I vannet her nå. Dette tredje slaget, det kanskje de ikke sluttet på tiende likevel da. Grei gutt du da, Simpson. Det jo det vi skal sitte og følge med på utover her I kvellingen. Setter du alt I dag, så jeg ikke blir overrasket om det kommer en til. When is hot, he's hot. When is not, men setter han selvfølgelig ikke da. Brian Gay. Her jeg pleier å si. Han bør helst ha det etternavnet også når han spiller med den type bukser som han pleier å gjøre.
litt soft bed I dag, Jason. Rosa sko og rosa t-skjorte og greier, ja, ja. Macho ellers da. Men det ikke noe bra birdie-mulighet her, Tage, på banens letteste hull. Her har du ikke gjort birdie på torsdag, ikke på fredag, og hva skjer på lørdag da? La meg slippe å se ikke lørdag også. Ikke lørdag. Ikke vær så sur da, Kurt. Ikke vær så sur da. Han født med kronisk smil. Han litt heldig. Han tar så det holder. Kom igjen da. Kom igjen. Slå jern, par 4-hull. Han slår jern på par 4-hull, kjære seere. Han slår jern. Åh, det uflaks der. Hadde det vært litt mer til høyre, så hadde han Janne vært oppe I grinkanten. Ja, det litt mørkt nå, kanskje. Det drar seg mot midnatt I Norge, men det bare å gå ut og trene. Kan jo kanskje håpe på gulvet og ta noen push-ups og sit-ups, hva dere ønsker, for det, alt trengs for å få de lengdene der. Opp der, så skal han gå litt av høyre. Ah, så treffer han det. Og hvorfor I granskøven kan man ikke begynne å dekke til disse sprinkelokkene? Hvorfor kan de ikke gjøre det? Ah, de gir 2 milliarder dollar til charity. Kan ikke bare ta 0,00001 promille av de pengene? Og konstruere noen sånne fairway-biter, kunstgressrundinger, som man kan dytte ned I disse sprinkelokkene som ligger I hvert fall I grinkanten. Her ser vi 2 sprinkelokk, som innenfor bare noen køllelengder fra flagget. Åh, det der har jeg snakket om også så ofte. Kan dere ikke ta patenten? Jeg henvender meg til dere kjære serien. Ikke noen som kan lave opp noen sånne da? Ringe PGA-turen og si at du har noen sånne filtbiter til salgs. Og der det, ja. For det som lagt meg. Da. Åh, kunne ikke vært sin spor tilbake da, så får vi... Ja, du ser nå, nå får vi det! Tusen takk! Nei, jeg skulle nesten tro jeg hadde betalt. Legg merke til han kompisen var rett, se på han. Se på han da. Se på han. Åh, hvor lekkert og bra det var. Der har vi det, ja. Det var ikke bare jeg som la merke til han. Jeg så først sveisen, tenkte hva skjedde med han der. Det var jo litt merkelig, men ok, det jo noen som klubber seg litt så som så. Så så jeg på det, og så akkurat det da kurset slå ut, så fikk jeg det ansiktsuttrykket og bare ramlet av stol I voksen. Eller gå ned med flagget til topps. Så jeg bare, åh, der kommer denne venstremissen vel, eller? Der den venstremissen som jeg har snakket om, der ser vi en. Der ser vi den venstremissen til Gary Woodland, og de så skjeve at han utenfor Jersey-fylket her nå. Den jo nesten I Boston, den der. Her går de og leter etter en ball. Så det jo selvfølgelig, de golfspillere, så det ikke til å lete etter sopp eller andre ting. Kom igjen da, Vegas, få I den her nå. Kom igjen. Men kan man bogge på siste der? Nei! Lider han. Han så bra han lå etter 2 runder. I hvert fall etter første. Irriterende for de andre spillerne. Åh, til venstre igjen da, Tiger. Ja. Håper det bra ikke du skal gå til valg. Stemmen den niende, så venstre vil litt som du nok om det her. Så dere som prøver ikke å vende Kjetil Rekdal I boksen her, gi alle mulige slags odds og alle mulige slags selskaper. Jeg ikke engasjert sånn sett, men... Wow! Han jo den nest beste bordtennisspilleren ute på PGA-turen etter Fredrik Jakobsson. Og nå det faktisk bordtennis her. Veldig mye bordtennis. Sånn det høres ut. Virkelig griner på nesa nå, gir ikke opp markere ballen heller. Og... Se der, ja, da har vi den der igjen, ja, som du hadde I hele går. Ryan Gay. Det minus 8. Litt å se det kleskapet til Brian Gay. Der burde man ha hatt på seg ganske mørke solbriller, tror jeg. Ganske galt.
Åh, venstre, venstre, for! Kan den treffe noen? Det gjør den jo ikke, den var ikke så skjev, men det der jo et elendig utslag, og da... Så en driver her igjen da. Den til venstre. Kommer rett over toppen. Den langt til venstre, Tiger. Oi. Og borti bilen der, eller? Tror det bare var Sevi som havnet på som parkeringsplasser. De har satt den bilen et sted som man aldri skal ende opp. Men hvorfor slår du driver på det fjerde hullet? Jeg var ganske kritisk til deg i går. Av ingenting siden du ligger så langt nede likevel, men... Se her da, han setter! Han setter! Ha-ha-ha! Stensson! Grabben! Boiken! Hjulemen! Oi, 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 oi! Det lå jo så fint i sanda der! Nyraket og bra! Og ballen lå høyt i sanda, så han kunne sette stopp på slaget. Ah, det var lekent! Ha! Case closed! Streaker! Dette var jo det mest grusomme golfslaget som vi så forrige, eller for to uker siden. Tre uker siden blir det nå, så var det jo ikke spillet tre også. Så returen til Dagi. Jeg skjønner ikke hva du driver med! Er det så vidt den er borte i hullkanten jo, Tiger, fra 50 centimeter? Det går ikke an på så bra griner å misse den ene korte etter den andre. Helt håpløst å se på. Ikke så veldig bra det her, eller feil. Kommer det noe kast akkurat til det man står over ballen, så er det ganske irriterende. Som de gjør her. Hvorfor stopper du ikke da, Tiger? Hvorfor stopper du ikke da? Dette vet du jo. Ja, han klager på vinden, men du kjenner jo her at det begynner å blaffere, og så ramler du litt bakpå, så drar du den rett til venstre. Den er altså flere centimeter på utsiden av hullet. Det er så dårlig putting at det ligner jo ingenting. Se her nå. Legg merke til buksene. Se her nå. Bare vindstille. Og så akkurat det han skal begynne å slå. Se nå. Se her. Se hvor mye det blåser. Så dårlig du putter, Tiger. Hva er det du driver med på grinene for tiden? Hva? Det er jo helt... Ikke ta den grensen over hodet, så svart er det. Velge en fireball da, man skal jo spille selv, og så får man velge tre til i gruppa, både på dame- og herresiden. Hvem vil man valgt? Ta med både de som lever og ikke lever, for da... Jeg tenker spesielt på en da, for å ta min trio, bare for å være litt egoistisk. For jeg ble nemlig spurt om det for, husker du, det var noen år siden det nå. I forbindelse med en reportasje, og da nevnte jeg jo Tiger selvfølgelig, og selvfølgelig Cedriano Ballesteros, legenden. Og så legger jeg til at jeg hadde gledet å spille med henne noen ganger. Han er jo legende nummer én, i hvert fall for meg. Da hadde jeg jo litt morsomt som tredjemann, så hadde Jessica Alba. Jeg vet ikke om hun spiller noe særlig golf, ja, men det var for å freshe opp litt i gruppa. Skal vi få tre birdie på rad? Jeg har litt tro på det, Tiger. Nei, ikke nå. Ikke når jeg ser den. Den likte han ikke. Nei, hva i granskeven er det når du står med en sandwich inn?